Knallidrett for barn tilbyr aktiviteter der barn opplever læring og mestring. Aktivitetene skaper glede og trivsel og fremmer vennskap og samhold. Alle idrettslag kan starte en allidrettsgruppe med tilbud for barn opp til 12 år, hvor hensikten er å gi et variert aktivitetstilbud med minst tre forskjellige idretter. Varierte og allsidige aktiviteter gir barna god grunnmotorikk og bevegelseserfaring. Dette gir igjen et godt utgangspunkt for å kunne delta i flere idretter senere, samt legge grunnlaget for livslang idrettsglede. Norges idrettsforbund ønsker å stimulere til at flere idrettslag starter opp eller videreutvikler allidrett for barn. Alle idrettslag tilsluttet NIF kan søke om oppstart eller utviklingsstøtte for allidrett. Lykke til!